jeg har kvelt en mann med mine egne hender. Jeg har flere fiender enn jeg har venner, men jeg har en skåta under en presenning i garasjen på hinna hos en tvilsom kjenning. Han har sagt jeg kan få hente han hvis jeg kunne selge noe han tilfeldigvis har funnet. Men ex-kona på lura, hun sier det til meg: vil du se ungen din, så oppfører du deg. Tor Henning kommer hjem nå, jeg reiser hjem nå, men jeg vet ikke det er. Jeg har hatt kroppen full av B-preparater. Nå skal jeg øve på andre soldater, men bare øl og noe vin i beroligende pipa. Amfetamin får meg bare til å koke. Mandag skaffer jeg meg jobb, ja da. Kan du veta, jeg stimer bort han sier han har dekk som skal skiftes. Jeg vet godt hvem jeg skal holde meg unna. Kjabbe og PC og bekkefar Mona. Tor Henning kommer hjem nå, jeg reiser hjem nå, men jeg vet ikke hvor det er. Tor Henning er en fri mann, men frihet er ikke det han kan. Nelson Mandela fra Bandiveien her. Jeg har øynene festa på Riksvei 44, og bussen passerer Obrestad og Vikra. Så takk og farvel, bekjent og direktør. Hils fra meg hvis noen spør. Tor Henning kommer hjem nå, jeg reiser hjem nå, men jeg vet ikke hvor det er. Tor Henning er en fri mann, så fri som Tor Henning kan. Nelson Mandela fra Bandiveien her.